Og så hin og så fer vi sjå det har han ekmor at bliga sen syndes hatten der. Fyrst ver da Jonas Eidskort som fer sjunar 2 minutter. Kjørs vel. Takk for det og godt kvöld alle sammen. Nu tok Torbjørn Jakobsen de fleste sosialdemokratiske sitatene som selv at jeg bruker. Men det skal han ha, takk for det. Så jeg vil kanskje begynne ved en av oss lokale sitat her i bygdene. Det at hovast rajje til høyre, så hjørstene til vinstre. Hjalta var Magne Laxafoss som nevnte i en utdragssamling i det at der politiske hugsanlige kantene var ikke så skjønlige langt i føreske politikken. Og det må jeg gjøre noe pura rett og at dere har nå nok bare livet og en av de sere store brøydinger til hver politiske hugsanlige vivøyker. Og i 1994 fatt muren i Berlin, men det var ikke bare en betongmur som fatt, då har vi fattleisende kommunismen som vi kjente gjerne særlig fra de estereuropeiske landene. Nu 20 år etter nå, eller godt og vel til jeg, at kommunismen fatt, så har reisende seg at knæfattelig tja liberalismen har vært, her er svare parster av heimen har vært i svarere fortsatt tog jeg liberalismen fikk friere reser og teimer til at eirene øtt virer som falt ikke åtte. Og det klart at disse remlinger som færre fram ut i heimen, eisene spekler reka innen åken, og tog det eisene nok trobler i det at suttje munen i midtlån hver du hukkjønner antingen det så litt til vinstre eller til høyre. Et annet døme at dere i selja forsonen så vi at liberalistiske rådse etter i USA og Storbritannia var øyelig kraftig vi fyrst Reagan og Thatcher. Vi annet man i det ser at Cameron som nutjer konservative leiere rosar og prysar til man allmenn i sjukhusen hver og Thatcher heldig enn ferien ville slippe å privatisere. Og hørte en danske forsvarsmåler her som skrev en hel bok om at man skulle fære fra sosialstaten til minimalstat, som sattende gjør det store allmenne lysinger herfører hver han røste seg av at han som forsvarsmåler her har finnet den allmenne bygningen til å vekse. Og så lades brøydes alt. Og tog kan det være så øyelig tørfer at sette navn og nummer av hver og åker i følge nå reker. Men det tydelig er rådse som dere har her av hemmelige klettene til her til høyre, men vånende mestet det ikke til at gjørstene er færen av vinstre søye. Og mange spurte meg nå, hva mener du om følger? Følger er fremadende godt land, men man sier til at politiske landsleier visker utrolig rådet, og det som er eikjent heter skreie som er færre, er det at folkeflokkeren har finnet pura frie teimer. Det så dere i 50-årene, og så det stortske i 80-årene, men dere synes at det andre er så tydelig som nå, at folkeflokkeren lykkes som har gjerlagt sambandsflokken og de politiske immunveiene som sambandsflokkeren burde haft, og har funnet fullkomlige frie teimer til å føre en totalt liberalistisk politikk. Og tog inn en opptak for de som startet til vinstre, er kommet til at du og få rette kostene opp at du fra det skrevegang som må bli gjort. Men alt dette foregår mulighet for å komme mer tøyselig av inn av settene, men helt tøylig og regjeringen brøyninger tog, og tog er det eneste områdende av politikerne, du har sønt seg hvordan man fjerner det beste hvordan de brøyningene som nå fører frem.